Hei og velkommen. Det er 2. desember, og det er på tide med kapittel 2 av Snesøstra. Da jeg kom ut av svømmehallen, sto jenta fremdeles i sneen. Ikke ved vinduet, men foran inngangen. Den røde kåpa lyste opp under gatelikta, og snøen glittret på hua hennes. Hun småhoppet litt fra side til side, sikkert for å holde varmen, så oppdaget hun meg, og da smilte hun det store smilet sitt igjen, tok løpefart og skrenset opp foran meg i sneen. «Der er du, endelig», sa hun. «Ja», sa jeg. Hun ble stående og bare se på meg. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle si. Hun hadde tydeligvis ventet på meg, men hvorfor hadde jeg truffet henne før? Burde jeg kjent henne igjen? Kunne hun være en som har gått på skolen, eller en slags kusine eller tremenning som jeg hadde truffet i et familieselskap? Jeg rotet rundt i hodet, men klarte ikke å huske at jeg hadde sett henne før. Og jeg tror virkelig jeg ville huske det fjeset, fregnet og litt... Og lite, med grønne øyne som liksom spruta lys ut i vintermørket, en stor smilende munn og fortenner med et digert mellomrom mellom. «Mitt navn er Hedvig», sa jenta. «Nei, vent, jeg må jo presentere meg ordentlig med mitt hele og fulle navn. Det er Hedvig, og nå skulle jeg ønske jeg kunne si Hedvig, Victoria, Johanna, Rosendal, Eklund eller noe slikt, men det ville være å lyge. Å lyge, det skal man som kjent ikke, og særlig ikke når man treffer noen for første gang.» Hun tok en pause for å puste, og det var nok lurt, for ordene fosset ut av henne i en kjempefart. Og hadde ikke hun pustet nå, ville hun antagelig besvimt. Så rakte hun frem handa og sa, «Mitt navn er Hedvig Hansen. Dessverre. Hedvig Hansen.» Du tenker kanskje at det er enkelt og greit. Noen sier det så praktisk å hete Hansen, sier de. Men det er bare fordi de antagelig har et langt mer spennende navn selv, og ikke egentlig har tenkt over hvor kjedelig og grått det er å bare hete Hansen. Ikke engang et mellomnavn har jeg fått. Ikke et puslete lite Anna eller Eng. Eller engang noe så kjedelig som Gerd klarte dem å putte inn mellom Hedvig og Hansen. Jeg vil for alltid bære nag til mine foreldre, vet du. For de ikke klarte å være ørlite grann mer fantasifullt av den gamle navn. Å, sa jeg. Ja, vel. Mer klarte jeg ikke å si. Jeg hadde aldri truffet noen som hadde pratet så mye så fort før. Og det var sannelig ikke godt å vite hva man skulle svare på alt sammen. Men nå så jeg plutselig handa henne som fremdeles var stukket frem mot meg og skyndte meg å ta den. «Julian», heter jeg seg. «Julian Wilhelmsen». «God dag, Julian», sa Hedvig. «Du aner virkelig ikke hvor ualminnelig hjerteskjærende glad jeg er for å møte deg.» «Nei», sa jeg. «Skal vi gå?» sa Hedvig. «Ja», sa jeg. For jeg skulle faktisk hjemover. Og hvis Hedvig hadde lyst til å ta følge, så kunne jeg jo ikke akkurat si nei. Hun småhoppet av gårde ved siden av meg. Hun så virkelig ualminnelig hjerteskjærende glad ut, faktisk. Jeg kunne nesten ikke huske å ha sett noen som ser så glad ut før. «Du svømte bra», sa hun og smilte. «Frem og tilbake, frem og tilbake. Og det er sånn enormt fort. Hvordan har du lært det? Hvor lenge har du kunnet det? Øvde ofte?» «Ja», sa jeg. «Ja, det kan jeg tenke meg. Det ser vidunderlig ut å svømme sånn, liksom suse gjennom vannet som en fisk eller en hai. Tenker du ofte på det? At det er som om du er en hai i rasende fart i jakt på et bytte. En stor, farlig hai. Eller kanskje en hoppende glad delfin. Jeg elsker delfiner, gjør ikke du? Det er som de smiler hele tiden. Har du lagt merke til det? At delfiner smiler. Jeg tror det må være fordi de er så uendelig glad for å kunne svømme. Tror ikke du? At de bare må smile hele tiden for de er så lykkelige over å kunne bevege seg så raskt gjennom vannet. «Ja», sa jeg. «Du sier ikke så mye du», sa Hedvig. «Men jeg liker deg virkelig veldig godt likevel. Og så er du god til å svømme. Er du klar over hvor heldig du er som kan svømme så fantastisk bra?» «Jeg har egentlig ikke tenkt på akkurat det før», sa jeg. «Det burde du virkelig tenke nøye og ettertrykkelig og ordentlig på», sa Hedvig. For første gang ble hun stille en liten stund. Jeg kikket bort på henne. Nå smilte hun ikke, men så nesten strengt på meg for at jeg liksom ordentlig skulle skjønne hvor heldig jeg var som kunne svømme. Og plutselig forstod jeg. «Og du kan ikke svømme», spurte jeg. Hedvig svarte ikke, men ble brått blank i øynene. «Nei.» Hun trakk pusten og svelget. «Det er min aller, aller største ønske i hele universet», sa Olav. «Jeg tror jeg ville vært mer helt menneske hvis jeg kunne svømme.» «Jeg synes da du ser ganske hel ut», sier jeg. «Men hvis det er noe trøst, så mener jeg.» Men det svarte ikke Hedvig på. Vi gikk gjennom sneen en stund og kom frem til Storgata. Den var pyntet akkurat slik den pleide å være til jul hvert eneste år. Med granbar som hang mellom husene, skinnende snekrystaller
og rørsløyfe. Hedvig snudde hodet og kikket opp på lysene som skinte over oss. Heldigvis det mye annet godt å glede seg over her i verden, sa hun. Ja, det kanskje det, sa jeg. Ikke minst julen, sa Hedvig. Ikke julen så skjønn at det kjennes som om hjertet skal briste og hjernen eksplodere? Jo, den ganske fin, sa jeg. Vanligvis elsket jeg at de endelig hengte opp julepynten i Storgata, men i år kunne jeg ikke huske å ha lagt merke til at den var kommet en gang, selv om det var bare en uke til jul. Ikke før nå. Ganske fin, sa Hedvig. Er det alt du har å si om jula? Den skjønneste, nydeligste, varmeste og vakreste tiden av alle? Og plutselig så hun nesten sint på meg. Vet du hva jeg tror? Nei. Jeg tror faktisk du svømmer for mye. Jeg sa ingenting, og plutselig kjente jeg at jeg ble irritert. Hvem var denne jenta egentlig som bare plutselig sto der og skulle ta følge med meg og skravle hold i hodet på meg, og opp og til lot som hun kjente meg kjempegodt? Jeg svømmer da så mye som jeg vil svømme, sa jeg. Ja, du gjør vel det, sa Hedvig. Og hvorfor lærer ikke du å svømme forresten hvis du har så innmari lyst til det, sa jeg. Det har faktisk ikke du noe med, sa Hedvig. Hun stirret på meg, og igjen spruta det lys ut av øynene hennes, men nå var det mer som sinte lyn. Takk for nå, og god ettermiddag, sa jeg. I like måte og god kveld, sa Hedvig. Jeg spiser faktisk middag før jeg spiser kveld, sa jeg. Som om jeg bryr meg, sa Hedvig. Dessuten synes jeg du prater alt for mye, sa jeg. Og du stum som en sur skilpadde, sa Hedvig. Ha det, sa jeg. Adjø og farvel, sa Hedvig. Nå går jeg, sa jeg. Fint, sa Hedvig. Ja, kjempefint, sa jeg. Og så gikk jeg det forteste jeg kunne gjennom snøen. For en dum jente, tenkte jeg. Dum og helt utrolig pratesyk. Og med så mange underlige ord som hun brukte. Hun skulle i hvert fall aldri se igjen. Aldri mer, ikke et eneste lite sekund. Men så hørte jeg stemmen hennes bak meg enda en gang. Julian? Jeg fortsatte å gå. Ikke snakk om at jeg skulle snu meg. Vent, ropte hun. Julian, vent! Unnskyld! Det var det andre kapitlet av Snesøstra. Kom tilbake igjen i morgen, så får du høre kapittel 3.